Vi ser denne trioen igjen veldig snart, så vil jeg sette søndagsfilmen i morgen, som er Charlie's Angels Full Throttle. Livsfarlig anrop er neste film på programmet i kveld. Deretter viser vi thrilleren Blodspor fra 5 på 1. Og er du fortsatt oppe, kan du også se dramakomedien Jakten på livet 3:10. Programmet presenteres av Restaurante Polo. Sprø pizza med kylling fra Dr. Oetker. Programmet er sponset av Unibet, odds, kasino og poker. Unibet, avspillere for spillere. Samsung Galaxy S2, den kritikerroste smarttelefonen. Barn liker å gjøre som de vil. Derfor kan de selv velge hva de vil ha i sin Happy Meal, som for eksempel gullerøtter eller eplebåter. La barn være barn på McDonald's. Bibi, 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 Bibi. To små bokstaver som vil forandre livet ditt. Det er Garniers BB Cream. Nye Miracle Skin Perfector med mineralpigmenter og C-vitamin. En krem, 5 resultater, raskt og perfekt. Den jevner ut hudtonen, fukter, korrigerer, har solfaktor 15 og gir glød. Umiddelbart. Perfekt hud på bare 30 sekunder. Nye Miracle Skin Perfector. Garniers første BB Cream. Ta vare på deg selv. Garnier. Turen blir enda bedre med Polyturmix i sekken. Polyturmix er smakfulle og gode nøtteblandinger. Perfekt for turkosen. Prøv også nyheten med nøtter og bær. Poly, smaken alle elsker. Hei, kan ikke du gi meg majonesen? Den nye? Ja. Mils, hvit og luftig. En luftig majones med deilig frisk smak. Mils. Ja, hallo? Ja, god dag. Dette er fra Oslo politikammer. Er dette Geir Endresen? Ja. Jeg må beklage og meddele at deres bil har blitt borttauet. Torstein, jeg hører at det er deg. Jeg har ikke bil engang. Det er ikke nå, nei. Den ble funnet stappfull av narkotika. Torstein. Narkotikum. Er det... Ser du meg nå? Det høres ganske rart ut, men du må putte det opp i nesebordene dine. Skal jeg putte knekkebrød i nesa? Ja. Skal jeg ta en stor bit, eller skal jeg bare ta... Det er bare så... Bare smuldre litt opp. Ok. Nyheten GIF Mopp startpakke. Kjenner du noen som fortjener den? Mutteren steker ofte pannekake med ungene. Veldig hyggelig, veldig griste. Men det fikser den nye GIF Moppen. Den har ny solid stang og nyutviklet moppeplate med myk underside. Det gir både skånsom og effektiv vask av gulvene, og så samler den opp mer søl enn noe annet mutteren har prøvd. Så selvfølgelig fortjener pannekakestekende gledespreder som mutteren den nye GIF Moppen. Nye GIF Mopp startpakke. Aldri har effektiv gulvask fra GIF vært enklere. Unibet har alle de norske spilleautomatene på nett. Onsdag 8. februar vant et Unibet-kunde 58 millioner kroner. Nå gir vi alle nye og gamle spillere 5 gratis spins på Mega Fortune. Registrer deg i dag og få inntil 1000 kroner å spille for. Unibet. Avspillere for spillere. Dagens rekemiddag presenteres av Godfisk.no. En god middag med reke som er ferdig på et blunk er bok. Fres knasende sprø grønnsaker og finhakka hvitløk. Kok opp nudler, ha det over i panna og la alt bli skikkelig varmt. Ta så panna av varmen og vend inn romtempererte reker, sånn at de blir lun. Voilà! Sett maten på bordet og server gjerne med søt chili eller sojasaus til. Raskt, enkelt og så utrolig godt. Flere gode middagsretter med reker finner du på godfisk.no. Hei, Claire. Vi forsøker å få barn. Vi har brukt kalendermetoden uten hell.
Clear Blue fertilitetsmonitor kan hjelpe dere. Den har vist seg å nesten fordoble sjansene for å bli gravid. Clear Blue maksimer sjansene for å bli gravid på den naturlige måten. Finn ut om du gravid, og i tillegg hvor langt på vei du kun med Clear Blue Digital. Det finnes en dag når man kan puste ut. Man slipper sjefens mat og kommer hjem til slutt. Si du flyttet hit, alt bare kos og kos. Yeah! Og nå det tid for fredagskos. Ingen kims, ingen kos. Det tid for fredagskos. Ingen kims, ingen kos. Ja, nå helgen kommet. Det tid for fredagskos. Og der vinner Hjalmar Andersen sitt tredje OL-guld. Virkola har vunnet toppuka tre. Det mange store norske prestasjoner. Zalo har vært uslåelig på effektivitet i over 50 år. Zalo Ultra, med Zalo-kraft i hver dråpe. Og hvis du deler med en venn, får du andre ting igjen, sånn som masse kjærlighet og lytterglede. For man blir glad av Nidar favoritter, og far og bror og alle mammas små banditter kan få momse sine favoritter for seg selv. Og du og dine får en grep av kveld. Bli med i årets kampanje fra Nidar Favoritter. Lag din favorittbit og få din bit i en helt ny pose. Se etter etikett i butikk og delta på nidarfavoritter.no. Paradis er et sted som hvis eksistens er positiv, harmonisk og tidløs. I paradis er det bare fred, velstand og glede. Paradise Hotel kommer til å bli tidenes beste fest. Men i krig og kjærlighet alt lov. Andreas! Skyt meg i hodet og kom en krakk. Kan det slags Eller kan det slags jævlig hæ som har sagt det? It's on, baby. Paradise Hotel. Premiere mandag 12. mars på TV3. Ikke kødde med meg. Her på TV3 viser vi nå krimthriller fra 2004 med Kim Basinger og Chris Evans i hovedrollene, livsfarlig anrop.